barn. Janet har kommit hem och det låg ting i postkassa. Så då får vi åpning. Meget solid åpning. Jag vet inte vad det här kan vara. Är det någon kitchen-dingse? Det må det være. Ja. Det kan vi se. Jeg skal se, jeg skal ikke... Hva det her har bestilt, for å være helt ærlig. Aha! Jeg husker ikke hva det her var heller. Eller hvorfor jeg kjøpte det. Det var ikke det den du snakket om, som du skulle sette ned i kjelen, som du bare kan dra opp, og så... Jo, og så tar du også drainer pasta og sånn rett i den. Stemmer det. Vi har også fått et kort i posten i dag. Får vi se hva det er. Jeg tror ikke jeg kjenner igjen skriften. Se så fint da. Julekort! Årets første julekort! Det er fra en som heter Vilde Mathisen. Det står, kjære Pia, Guro og Petter, og så i parentes, og mamma Norway Twins. Med ønske om en fin og god følelstid, fylt av kjærlighet og glede. Det var veldig hyggelig! Det var koselig, tusen takk! Tusen takk, og jeg tror det at mamma og Petter kommer til å bli veldig glad av de også, for at de har blitt tatt med i lykkeønskningene her. Så tusen takk, Vilde. Det var veldig, veldig hyggelig, altså. Vi skal åpne sjokoladekalendere og andre kalendere. Guro? Yes. Din tur først. Toeren er oppi her. Min to er oppi der, så jeg tror kanskje jeg kan... Det var kjøpt. Oi! Et fly! Et fly. Og jeg tror jeg får en av hundene deres. Det synes ikke like bra på sjokoladen, men der da, der. Ok. Guro. Nei, jeg skal åpne skrapelodd igjen. Ja. Ja, opp både sjokk først du da. Ok. Oh, to er sånn svær! Og veldig lett. A loofa! Jeg er ikke vidt så veldig flink til å bruke, føler jeg. Du har tatt med en giveaway eller et eller annet en gang. Ja. Let's see. Ok. Der er det. Og i dag så skal vi være flinke, og så skal vi skrape. Jeg ble nesten flau når vi satt og så på... Når jeg satt og så på... Skrap med den her. Hvis du bøtter den i to, så kanskje det går. Ble det noe premie? Det ble ikke noe penger. Og så fikk vi et ansikt. Nei. Julekrans. Herregud, herregud. Hvis vi får 7 til av dem, så kan vi vinne 2000 kroner. Ok. Da skal vi åpne kiksen. Hvor sånn det skal. Det er litt veldig å se det åpne igjen, kanskje. To er der. Tok vi da, ja. Skal det være så vanskelig å få ting ut av disse kalenderene? Spisepinne. Ok. Men det er i hvert fall... Er det neglelakk? Eller er det... Ja, mitt er stemme noe. For det er på hele tiden, da. Det her er
Sorbet O2 Depend Nail Polish. Det var en fin farge da. Kjempefin farge. På vei til jobb. Og vi tenkte vi skulle snakke med dere om en liten ting. For at jeg og Guro driver nå. Det er desember, så det er jo naturlig at vi nå tenker på neste år. Vi har bestemt at vi kommer til å vlogge hver dag neste år også. Vi kan jo i hvert fall si det at det kommer vi til å gjøre nå, i hvert fall frem til sommeren da. Hvis vi tar et halvt år av gangen, så får vi se, holdt jeg på å si, når det gjelder med jobb og sånne ting, om det kan jongleres, holdt jeg på å si. For det vi har jo merket i de siste to månedene at når man jobber 8 timer om dagen, så blir det kanskje litt kjedelige vlogger. Og det er det jeg tenker på, ikke nødvendigvis. Pluss at jeg gjør jo ikke så mye sånn at jeg klarer å på en måte fylle opp. Jeg synes liksom ikke jeg klarer å fylle opp vloggen helt når Pia jobber 8 timer da. Ja, for at... Det er ikke sånn som jeg gjør så mye. Nei, for at det er liksom, altså det er ikke vårt jeg tenker på at, å nei, vi har mye å gjøre. Men det er mer på dere, fordi at da blir det veldig mye vlogging hjemme, fordi at det er der jeg er før og etter jobb. Men... Så derfor så sier vi frem til sommeren, så skal vi i hvert fall vlogge hver dag, og så får vi ta en ny revurdering og se hvordan ting ligger an da til det. Og så er vi er litt i tvil om hva vi skal gjøre med hovedvideoene. Og derfor så tenkte vi det at vi vil jo gjerne høre fra deres synspunkt. Vi synes det er veldig koselig at dere vil se en hovedvideo, for å kalle det det da, fra oss hver dag. Vi har, og det året som vi har gjort det her nå, synes jeg har vært veldig, veldig gøy. Det som er at vi lurer litt på om neste år, om vi skal ta helgene fri da, for å kalle det det, fra hovedvideoen. Ikke fra vloggene, vi kommer til å vlogge helgen, men at en hovedvideo kommer til å bli lagt ut mandag til fredag. Det betyr at vi flytter da mat på lørdag-videoen, blir mat på mandag-video, og bloggseriene kommer til å komme ut på fredag. Så vi skal fortsatt ha en matlagingsvideo i uka, vi skal fortsatt ha bloggserien hver måned, men at det kommer i uka i stedet for i helga, og at vi kan ta... Og da lørdag og søndag så blir det bare vlogg som ja, kommer ut. Ja, at ikke det kommer noe hovedvideo. Det er litt på grunn av at det er litt vanskelig å få til så mye når man jobber mye. Altså, vloggen er lett, for den kan du bare filme hva som helst, når som helst. Hovedvideoene, jeg og Guro har på en måte vært i den situasjonen at vi har på en måte hatt dårlig tid om å ha lagt ut videoer i, ja, det er vel de siste 2-3 månedene, som vi på en måte kanskje vi skulle ønske vi hadde hatt litt bedre tid på. Altså, vi er ikke så stolte av dem som vi er av de andre, fordi vi føler at de har vært litt sånn rushet, at vi har måttet bare satt oss ned og filme den rett etter jobb, og liksom bare redigert den kjapt og lagt den ut. Pluss at det som er at selv om jeg kanskje ikke jobber så mye da, så er det begrenset hva jeg kan få til, for det her er tross alt en kanal vi har sammen. Så hvis vi hele tiden skal putte ut videoer hvor bare en av oss er på kamera, så er det litt kjedelig det også. Ja. Pluss at nå har Guro en annen person hun må ta litt hensyn til, og være litt sammen med. Eller litt sammen. Være sammen med, heter det. Ja. Så jeg tror kanskje at den beste løsningen for oss er å legge ut bare mandag til fredag. Men det er det vi gjerne ville høre litt med dere om da, hva dere syns. Ville dere blitt veldig skuffet hvis vi gikk ned til 5 hovedvideoer i stedet for 7 i uka, og fortsatte med 7 vlogger? Ja. For vloggene gjør vi ingenting med, dem kan vi bare glemme, for dem kommer til å fortsette sånn som vi har gjort nå, hver dag. Men er det en veldig stor skuffelse hvis det kommer 5 andre videoer i uka i stedet for 7? Det er det vi vil frem til. Yes. For at, ja, det er jo jeg og Pia som bestemmer, og på en måte føler ikke vi at vi kan putte ut 7 videoer i uka, så må vi ikke det, det er ikke det. Men samtidig så er det veldig greit for oss å vite litt hva dere synes og sånn, fordi at det er tross alt dere som ser på. Ja. Og vi har veldig lyst til at dere skal være fornøyde med det vi gjør også. At ikke det bare går på oss, holdt jeg på å si. Yo! Jeg vet ikke hvorfor jeg sier disse tingene. Men uansett, klokka er 11:45. Jeg er nødt til å kjøre. Jeg skal plukke opp Mari, og så skal vi en tur til Ski Storsenter. Woohoo! Jeg skal forhåpentligvis få tak i de siste julegavene jeg og Pia mangler. Jeg tror vi mangler 3. Så mangler jeg 1 til kjæresten, og så mangler jeg 2 til Pia.
Så kanskje jeg finner de til Pia også. Det hadde jo vært kjekt. Pia er veldig vanskelig å handle til av en eller annen merkelig grunn. Jeg er ikke helt sikker på hvorfor. Men jeg synes alltid det er veldig vanskelig å finne på gaver til Pia. Jeg har funnet ut, jeg har to gaver til henne allerede. Så har jeg en som jeg og kjæresten har kjøpt felles, som hun skal få. Men jeg har lyst på et par til bare for meg. Så vi får se hva vi finner. Kanskje vi finner det, kanskje vi finner det ikke. Who knows? Da er jeg hjemme fra Ski. Jeg fikk kjøpt litt julegaver. Jeg fikk kjøpt en pakke til kjæresten, og jeg fikk kjøpt en pakke til Pia. Så det begynner å, nå begynner det å nærme seg ferdig, faktisk. Jeg fikk også vondt, selvfølgelig. Men denne gangen så tror jeg faktisk det var vondt i brokket. Så vi satte oss ned og tok noe å drikke på Joe & the Juice, er det det heter? Som dere så klippet. Bare sånn at jeg skulle få 2 minutter med å sitte. Så nå gleder jeg meg. Nå skal jeg bare gå i dusjen, ordne meg, og så skal jeg til Petter og slappe av resten av kvelden. Så det gleder jeg meg til. Og i morgen så prøver jeg meg på jobb. Håper at det går bra, holdt jeg på å si. Nå har det jo vært ganske greit de siste dagene, så jeg håper jo at det holder seg sånn. Jeg vil også gratulere Synne med dagen. Gratulerer så mye med dagen. Du har bursdag 3. desember, altså i dag når dere ser den her. Så hurra! Hup, hup! Da er jeg hjemme fra jobb. Litt tidligere enn planlagt. Jeg har ikke akkurat, altså, jeg vil ikke si at jeg har migrene, men jeg har sånn som jeg levde med de årene når migrene startet. Jeg har på følelse at noen har tatt et stram bånd rundt hodet mitt og driver og strammer, for det presser på en måte rundt hele hodet. Og det er litt ubehagelig for å si det sånn. Men nå har jeg bare skiftet til pysjen. Er det andre enn meg som skifter til pysjen så fort man kommer hjem døra? Altså hvis ikke jeg og Gud skal filme eller noe sånt nå, så har ikke jeg på meg klærne mine lenger enn jeg må. Så da er det rett inn i pysjen. Nå har jeg på meg den jakka her som jeg kjøpte meg i London, fordi at ommen har jo ikke stått på en stund, så det var litt kaldt her. Så jeg må ha på meg den her til varmen kommer tilbake litt. Men bortsett fra det, så har jeg tatt på meg pysjen. Og så får jeg se om jeg finner meg noe middag. Jeg er egentlig ikke sånn kjempesulten, men bør kanskje se om jeg kan finne et eller annet å spise. Ja. Jeg må si det at jeg synes fargen vi fikk i kalenderen i dag var utrolig fin. Jeg fikk en Snapchat fra jeg husker ikke hvem jeg fikk Snapchatten fra, men de hadde fått en annen farge, så jeg tror ikke det er helt likt. Jeg likte den her, jeg synes det var en sånn kjempefin sånn, altså den er jo en lys blå, men jeg tenker litt sånn på sånn snø og sånn når jeg ser på den. Så jeg likte den fargen her. Jeg lurer på om jeg skal prøve den når jeg skal ta meg den neglelakken her. Men den neglelakken her har holdt så ufattelig bra. Jeg har faktisk ikke chippa i det hele tatt. Og jeg tok den på meg på mandagskvelden, var det vel? Noe som er veldig imponerende. Og det gjør at jeg får lyst til å prøve flere farger i den her Rimmel gel, et eller annet. Jeg husker ikke hva den heter engang. Men jeg har lyst til å prøve flere. I morgen så åpner vi kalenderen vår litt senere, fordi at og vi må gjøre det hver for oss også, fordi at Guro kommer hit etter at hun er ferdig på jobb, men hun drar før jeg kommer hjem. Så da blir det at vi filmer det hver for oss i morgen. Jeg vet ikke om jeg rekker å gjøre det før jeg skal på jobben, for det spørs litt når jeg står opp. Jeg er en av de som liksom på en måte, jeg sover så lenge jeg kan, for å si det sånn. Så å stå opp litt før for å åpne kalenderen, det er det ikke sikkert jeg gjør, så da gjør jeg det når jeg kommer hjem. Jeg har tatt fram julelukta mi fra The Body Shop, Cranberry Joy. Jeg har overraskende mye gjennom for å ha hatt den så lenge, men den her bruker jeg liksom bare, egentlig så har jeg sent til å ta den fram i år.
For jeg pleier å ta den fram sånn i november, fordi at jeg synes den lukter så godt, men i år så har jeg helt glemt det. Men nå er den fremme, så nå skal jeg begynne å bruke den, og da bruker jeg ikke noe annet hele desember, og sikkert litt i januar også. På jobben i dag, så jeg har kjøpt en lampeskjerm som jeg også skulle vise dere. Jeg har ikke lampa som jeg skal ha den på akkurat her og nå, men jeg skal vise dere lampa også. Men det er bare en hvit lampeskjerm med gullkant, som jeg tror passer bra til lampa jeg skal ha den til. Og så har jeg sikket med meg noen sånne greier som det her, fra en ødelagt lampe. Så jeg plukket de her av den ødelagte lampa, for jeg skal ha den her til når jeg og Guru skal filme julekalender neste år. Den som vi skal skrive, og liksom det som faktisk skal være skuespill da. Så hadde jeg en idé som jeg ikke kommer til å fortelle dere om, som er der jeg skal bruke de her. Så da fikk jeg bare de fra den ødelagte lampa. Så det var kjekt. Det kan hende kommer en sånn DIY-video der jeg skal lage det jeg skal bruke det her til, men det blir jo ikke for sent neste år. I stedet så frøs jeg, nå setter jeg. Nå har jeg latt ovnen stå på lenge, så nå har det blitt varmt. Man kan aldri være 100% fornøyd heller. Jeg skal ikke vente veldig lenge før jeg går og legger meg, for jeg er faktisk veldig trøtt. Men det er mulig at jeg sitter og ser på Gilmore Girls. Ja da. Dette er fall-episoden, som jeg tror faktisk er favorittepisoden min av de fire nye. Så jeg måtte bare se, for jeg ble sittende og se på klipp på YouTube av Luke og Lorelai, så egentlig så er jeg fristet til å begynne på episode 1 på serien, altså liksom i sesong 1, og bare begynne på piloten og bare se alt. Men jeg orker ikke å gjøre det nå. Jeg lurer på om jeg kanskje kommer til å gjøre det i jula, men jeg skal jobbe såpass mye fremover. Og jeg vet at hvis jeg begynner med det nå, så kommer jeg til å bli sånn, åh, jeg må se på episoder, jeg må se på episoder. Og så kommer jeg til å sitte oppe langt på natt, når jeg skal på jobb dagen etter, og det er bare, nei, nei, nei. Det kan jeg ikke gjøre. Jeg har også satt opp håret mitt i en sånn sidehestehale ting. Jeg har faktisk gått med håret ned på jobben i dag. Det er veldig sjelden jeg gjør det. Men jeg har funnet ut at jeg må prøve å spare håret mitt litt, fordi at jeg har med å bare scrunche det sammen og sette det opp i en hestehale. Så jeg har funnet ut at jeg skal prøve å spare håret mitt for skaden av strikken og samme hårfrisyren hver eneste dag. Selv om jeg bruker bare strikker som ikke har den der lille metallbiten. Men det er ikke galt. Så da har jeg håret ned innimellom. Og nå på vinteren så går det, for da blir det ikke like varmt. For hvorfor jeg setter det bort om sommeren er fordi at jeg har ganske tjukt hår. Og da blir det sånn kjempevarmt å ha det på en måte rundt her når jeg er på jobb. Men om vinteren så går jo det greit. Jeg fikk en Snapchat der vi ble bedt om å gratulere Synne med dagen. Siden jeg og Guru ikke har vært sammen etter det, så får vi gratulere deg hver for oss. Men gratulerer så mye med dagen. Du, Synne, har bursdag 3. desember, så hun har bursdag den dagen hun ser det her. Så jeg håper du får en kjempefin dag i dag, og kos deg masse, for det er lov på bursdagen sin. Og så ses vi i morgen, og ha en kjempefin dag. Da da.